Man må jo vise seg frem for bystyret. Farge! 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 Velkommen til vår baby! Ja. Fargemarka-babyen. Halvveis i livet, halvveis død. Schrödingers fargemarka. Jeg heter Aron. Jeg er 21 år gammel, og jeg studerer byggingeniør og er litt aktivist. Hei, jeg heter Mia Lene. Jeg er 26 år, og jeg studerer en master i likestilling og mangfold på NTNU. Og så vil jeg si at jeg hovedsakelig driver med aktivisme. Arbeiderrettigheter, skeive rettigheter. Noe som boligrettigheter generelt. Alle på en måte kamper henger sammen. Så jeg var involvert i fargemarka med at en danske banket på døra vår og sa sånn tomme hus. Og jeg var sånn, oi, nei, det er jo ikke bra. Men også det at jeg bor i et minihus på Jul, så jeg trengte en plass å ha det. Så vi tenkte at kanskje Østmarka, a.k.a. Fargemarka, kunne være en fin mulighet til det. Men jeg har vært engasjert fordi boligpolitikk er jo den tingen som kanskje den største grunnen til at man har sosial ulikhet i Norge nå er boligpolitikk. Hva er fargemarka? Sånn helt... Hvordan definerer dere det når dere snakker med noen som ikke har peiling på alternative miljøer eller autonome soner? Du har på en måte hovedsakelig to boligsektorer i Norge. Du har den private sektoren, som alle prøver å komme seg inn på, og så har man den kommunale sektoren, som det er ekstremt vanskelig å komme seg inn på. Men det er et stort på en måte gap, altså i den tredje boligsektoren. Altså folk som enten ikke har råd, eller enten ikke vil på det private markedet, eller folk som ikke klarer å komme seg inn på det kommunale. Så vårt prosjekt er liksom å dekke det behovet. Vi har også et prosjekt som er veldig bevisst på fremtiden, sånn klimakrise, bærekraftkrise, boligkrise. Så vårt på en måte prosjekt handler om å møte de utfordringene, da. Og faktisk la hus stå, som er bygd fra før av, og så isolere litt, er mye mer bærekraftig enn å bygge noe nytt. På sånn nullslippshus. Så bare å bevare er bærekraftig seg selv. Det som er så magisk med området her, som også disse folka som bodde her før også, var at det er liksom, huset er bygd mot det området her. Så det her var liksom møteplassen, sosialiseringen, alle kidsa pleier å løpe rundt og liksom sånn leke hverandre og så videre. Så en sånn type på en måte å lage, eller å bygge hus på, gjør man liksom ikke lenger. For sånn visjonsdokument eller sånn bilde, så har vi sånn blomsterkasser og liksom sånne ting, at hver på en måte folk har sin på en måte hage utenfor, så kunne her på en måte være en liten potetåker, liksom at du kunne måtte bruke litt området. Vi hadde lyst til å ha gårdsdyr og sånn, og det var skikkelig koselig. Hvem er fargemarka ment for? Alle, både studenter, folk med barn, mer etablerte folk, kunstnere, engasjerte. Så hele poenget er at du skal ha en diverse mangfold da, i hvem som bor her. Men hovedsakelig folk som har driv. Fordi det her er et DIY-prosjekt på en måte. Mange av folka som var involvert i prosjektet vårt også handlet mye om at de var en sånn ensomhetsfølelse, på en måte. Så bare det, oi, folk kan bo sammen og dele ting, og ikke skal bo så dyrt, sånne ting, det er noe som trengs, da, veldig. Og det er også kjempeinteressant, sånn, vi gikk ut og banket rundt på alle naboer, bare sånn, ok, hva synes dere om å på en måte beholde området? De var sånn, ja! Det er ganske magisk med prosjektet. Vi har fått støtte fra politikere, støtte fra arkitekter, støtte fra naboer, støtte fra Trondheims befolkning. Egentlig alle er på en måte enige at det her høres på et kjempebra prosjekt. Og veldig fornuftig i forhold til å rive alt, på en måte. Men så var det en enhet i Trondheim kommune som heter Eierskapsenheten, som skulle gå i dialog med oss. Det var monolog, hvor de hadde ett møte med oss, hvor de også, her er vår plan. Og så ha det. Vi bryr oss jo veldig mye om at folk skal være med å bestemme, da. At man skal få bestemme over egen hverdag og egen bolig. Jeg føler at vi tar på en måte demokrati på alvor.
I dag skal vi møte Vidar Vollan, som en byplanlegger for Trondheim kommune. Og så skal vi også møte med Laura, som også utdannet byplanlegger, og hun var forhandlingsperson for Fargemarka imot kommunen. Ja, hei, Simon. Lenge siden nå. Det verkstedhallen. Og vi lager jo denne dokumentaren om Fargemarka. Vi lurte på om du kunne definere autonome soner for oss. Et sånt område jo Svartlamoen. Jeg vil kanskje ikke kalle det autonomi, men at det bestemmelser for livet som skal leves på Svartlamoen, hvordan området skal utvikles. Her så man at man allerede levde veldig annerledes liv og veldig bærekraftige liv. Det var politikerne interessert i å dyrke videre, og det var beboerne interessert i å dyrke videre. Hvorfor det nødvendig med et Fargemarka hvis man allerede har en sånn bylab i Svartlamoen? Så det flere hundre søknader som kommer inn hvert år til Svartlamoen. I noen år så blir det bare ledig kanskje et par stykker. Så det viser jo at det et stort behov for sånne alternative boligstrøk. Hva det som gjør Fargemarka forskjellig fra Svartlamoen? Fargemarka skulle jo være et prøveprosjekt å begynne med for å forske på hvordan den tredje boligsektor kan etableres, kanskje enda mer enn det i dag. Da. Der har jeg store deler av skylda, holdt på å si, fordi jeg ble jo kjent med det prosjektet da det bare var kanskje 2-3 stykk som hadde lyst til å okkupere det området. Jeg ble med veldig tidlig i starten, og så begynte jeg å fortelle om at jeg tror at det finnes en annen vei enn okkupasjon, at vi kunne prøve oss på en legal way først, og det ble folk med på. På grunn av det tror jeg også så nådde vi ut til et mye større publikum. Og så hadde vi plutselig et mye større nettverk. Forskere, folk som bare trengte et sted å bo, og aktivister. Det var familier, altså det en skikkelig sammensatt og fargerik gruppe. Så involverte vi NTNU, snakket med politikerne, lagde aksjoner, fredelige demonstrasjoner. Vi fikk prosjektet inn til bystyret, der de stemte for. Da fikk vi lov til å komme i kontakt med den ansvarlige enheten i kommunen. Det ser ut som om hele veien det mer eller mindre support for å få til et Fargemarka. Så hvor var det egentlig det stoppet opp? Ja, vi fikk et ja til å gå i dialog. Resultatet, eller konklusjonen, ble jo at nei, men rehabiliteringen blir for dyrt. Problemet jo at der blir det jo ikke tatt hensyn til andre verdier enn det som inngår i en vanlig budsjett. Og det å motvirke ensomhet, det å forske på ting som kanskje ikke lønner seg på kort sikt, men på lang sikt. Og det ble det heller ikke tatt hensyn til at folk som skulle bo der, skulle gjøre mye av jobben selv. Så jeg tror det stoppet opp der. En ting som sagt at bestillingen fra politikerne ikke var sterk nok. Den var ikke nøyaktig nok. Det var bare å gå i dialog med Fargemarka, finne ut om dette lønner seg. Men oppfølgingen av bestillingen var også veldig minimal. Det var ikke noe sånn veldig stor vilje for å gå grundig inn i det her og finne ut om det kan gå. Hvorfor gikk det på Svartlamoen? For det var okkupasjon. Så nå står det jo som om kommunen veldig stolt av Svartlamoen, og det liksom kommunens prosjekt. Men vi må ikke glemme at det takket være folka som nekta å dra. Det var kommunen nødt til å komme til en slags avtale, en enighet med de folka som bodde der. I dag skal vi til selveste rådhuset i Trondheim. Og her skal vi møte Line Ingebrigtsen Fjørstad, som en bystyrerepresentant i Trondheim kommune for Miljøpartiet De Grønne. Det var mens jeg bodde på Svartlamoen at jeg møtte noen som snakket om at det var en plass i byen hvor det sto tomme boliger. Og det virket jo helt meningsløst. Så jeg undersøkte nærmere, og
og hadde kontakt med den gjengen som jobbet for Fargemarka-prosjektet. Det jeg savner mest med å bo på Svartlamoen, det samholdet. Jeg fremmet et privat forslag sammen med bystyrerepresentant Mohammed Yahya om at kommunen skulle gå i dialog med Fargemarka om å ta i bruk de her byggene på området, mens det ble avgjort hvordan området skulle brukes fremover. Du har jo vært med i Svartlamoen, og den begynte som en okkupasjon. Mens Fargemarka hadde jo som mål å få gjennom dette prosjektet på en litt mer legal måte. Og nå har vi jo situasjonen hvor Svartlamoen er levende og er noe kommunen sier det egentlig stolt av. Hvordan kommenterer du kanskje det at det er lettere å få gjennomslag med en okkupasjon enn gjennom den riktige måten å gjøre det på? Ja. Kommunen er nok ikke helt vant til å samarbeide med folk utenfor. Men det tror jeg vi må bli. Jeg tror på det. Jeg tror at vi kan få til mer samarbeid, samarbeid med folk enn vi har gjort tidligere. I vedtaket dere vedtok, stod det også at kommunen skulle utrede om andre mulige plasser Fargemarka kunne få til prosjektet sitt på. Og det ble ikke oppfylt i det hele tatt. Tror du det er noe som fortsatt kan skje, og tror du at det fortsatt er noe håp for Fargemarka? Jeg er skuffet over at det ikke har skjedd. Og jeg kommer til å be om det igjen. Nå har vi hatt alle intervjuene, alle møtene som vi hadde satt opp. Men jeg føler fortsatt ikke at vi har noe slutt på filmen. Eller noe slutt på det som skjer med Fargemarka heller. Alt er bare stoppet opp og kommer seg ikke videre gjennom byråkratiet. Og liksom, ja, det er bare veldig, det er ikke satisfying. Det er litt rart da, er at når det er så mye engasjement blant alle, eller veldig mange i hvert fall, og det liksom skal være demokratisk, og man hører liksom på flertallet og folkemengden da, men at det er noen få mennesker på toppen som ikke har det samme engasjementet, og det er de som avgjør på en måte om det videreføres eller ikke, så er det da helt demokratisk, eller jeg vet ikke. Tror du Fargemarka kommer til å bli realisert der borte? Jeg vet ikke. Og det er jo dumt å liksom avslutte en dokumentarfilm med å si «jeg vet ikke», når man skulle egentlig svare på spørsmål. Men ja, sånn er det. Jeg vet ikke om Fargemarka kommer til å oppstå igjen. Da skulle det kommet noen nye ildsjeler som tok opp den kampen igjen, fordi den kampen var veldig slitsom og veldig demotiverende. Problemet at folk ikke hadde driv var ikke et problem, på en måte. Alle folk hadde ekstremt mye driv. Vi hadde jo nesten ukentlig, eller kanskje 3-4 møter per uke i 1,5 år. Ja, altså når du på en måte møter den motgangen kontinuerlig. Altså, vi hadde på en måte en fighting spirit, men de ildsjelene som drev Fargemarka i 2 år, og som kom til det punktet og hadde møte, dialog, og fikk et nei. De ildsjelene er jo kanskje litt sånn slitne nå. Så det er jo det som er faren, at man kan kvele de her ildsjelene og de gode ideene. Det man vet er at det eneste veien forward er jo tredje boligsektor. Og er annen måte å tenke bolig på, fordi det som skjer nå i boligpolitikken eller boligmarkedet er jo ikke det helt bærekraftig. På et vis er det ikke dødt, fordi huset er her. De står i livet. For det er jo ikke tapt, liksom. Nei, vi har ikke tapt. Det er himmel regnbue! Så indikerer liksom. Vi kommer sikkert til å fortsette på en annen måte, da. Ja. Og nå har vi etablert redusert husleie for eksempel i Trondheim også. Så jeg tror også at mye av den
aktivismegleden som folk har nå fått i seg, tror jeg kanskje da kan tas litt inn i det også. Så gløden og given i boligaktivisme, den er med oss.